Da står vi på Myrdal. Endelig er det fotballkamp igjen. Vi har sett treningskampen mellom Brann og Åsane gutter 19. Basotti her har puttet to av målene til Brann. Basotti, hvordan først og fremst var det ute på der? Nei, altså det var tross alt den første kampen i år da, så litt stivt i begynnelsen, kom seg etter hvert, og vi ser jo det blir jo fem mål i første gang, så det kommer seg etter hvert nå, men som sagt så er det første kampen, og vi spiller en type fotball som er ganske vanskelig å få til i begynnelsen, så denne kampen her brukte vi nok bare for å se hvor vi ligger an, og så må vi jobbe videre på det som vi rett og slett skal få til i laget vårt da. Hvordan var det endelig å få kjenne kampmoduset ut på den laget? Nei, det var utrolig deilig altså. Det har vi ventet alle sammen lenge på. Det er jo det vi på en måte jakter som fotballspillere, å spille disse kampene her. Nå er det bare treningskamp, men det er fortsatt deilig å få tatt på drakten og gjort kamprutualet, så det er fint det. Hvordan har vinteren vært for gutta dine og deg selv i denne koronatiden? Nei, vinteren har vært ekstremt tung. Det har vært doble treninger ofte, og det er opp mot 10-11-12 treninger i uken. Så det er hardt kjør for å få alle mann i god form før vi er klar for flere kamper da, altså hver uke. Så det har vært tungt, men det kommer vi til å kjenne at det er deilig når vi begynner å spille flere kamper. Denne koronatiden er over oss, Basotti. Hva tenker du om det å måtte kunne ha avstand, det å spille den fotballen først uten kontakt, men så kommer kontakten, og så er det stengning, og så er det venting, og så videre, og så videre. Altså, selvfølgelig, alt med situasjonen med korona er jo selvfølgelig kjipt. Det gjør vi alle leier. Vi har jo egentlig bare lyst til å leve normalt og spille fotball normalt hver dag uten å tenke på noen restriksjoner og sånt, men det er et problem alle har i verden, så det er egentlig ikke bare, det må vi bare leve med, så må vi gjøre det beste ut av det. Vi har nå fortrent godt, og om det er så alene og sånt, og når det var en liten ukes pause og sånt, så var det treningsprogram og det mye løping og intervaller og sånt, så det alle må passe på at vi får trent godt, og så både som lag og individuelt. Nå er det endelig tilbake, nå får ungdommen lov til å trene og spille som normalt. Hva tenker du fremover skal skje nå for laget ditt? Nei, altså nå spiller vi fotball som er litt vanskelig å få til. Altså, det er høyt press, det er mye løping, det krever mye av hver eneste spiller ute på banen der. Så av laget mitt så tenker jeg at vi må få inn den spillestilen der, få den i bånd, og så rett og slett alle må være i toppform til sesongen begynner, og så har vi ekstremt mange gode enkeltspillere, og vi har et lag med fullt av talenter, så det er bare til å slippe seg løs ut på det, og så tror jeg vi kommer til å gjøre det ganske greit. Det håper vi også. Lykke til. Yes, tusen takk.